14 år og sleit med å konsertime. Tenkte bare på rap og rap, og at rap er alt jeg vil drive med. Bakklekser og baksekser og katchecks ville være easy e-mail. Eller først og fremst hans disipler, 5 flinke fyrer med fett og fra Cleveland. Bound, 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 bound. Ingen hadde hørt rap før med sånne melodier. Stille var så fet, trengte ikke å skjønne hva de sier. Jeg var sikkert en av få fans de handler fra liet. Ingen lager bedre weed-songs chill som faen med sånne harmonier. Lurer på om Petter blir pissed om jeg bytter navn til Northug. That's a thug from Norge. If you don't like it, it's all love. Som faren til Harald, the one that used to be konge. På mikken er det jeg som er kongen, som får kissa til å si alle. Best i test i alle stemninger. Fra superchill som en stressless til den andre siden av skalaen, altså det som er mest intens. Stem på bånd med din SMS, kjøp en ringtone. De gjør drømmer om til realitet. I dag er jeg den eneste norske måltøg på grunn av min thug-mentalitet. Jeg er G-funk, baby. Funky gangster shit, yeah, yeah. For å gi dere noe bedre shit, måtte vi regulere litt. Det er G-funk, baby. Funky gangster shit, yeah, yeah. For å gi dere noe bedre shit, måtte vi regulere litt. Den gata her er farlig, savner du onkel Charlie? Hvem inspirerte Arif? Blir wish fresh crazy og lei. Før MP3 og DVD, snakket før når vi så på linær TV. Før jeg hooka opp med heller G fra NFE. Før første EP med AD-OWG. Før jeg begynte å skrive ned mine rim. Før jeg var fucking super mega supreme. Så fikk Jomi min hack, takk i en kassett. Jeg var mega rapp og Mygla, tenkte faen så fett. Jeg var digital underground og DJ Quick. Så skilte seg ut med noe funky musikk. Så kom Coolio og Skilo i 1995. Og må ikke glemme Lunis, alle sammen hadde fan. Så fann jeg doktoren og Snoop Dogg. Digga Doggy Stark hver eneste dag. Følte behag når jeg hørte på G-funk. Da visste jeg at da jeg skulle lage måtte bli funk. Ikke noe mindre, ikke noe mer. Så mange idoler jeg skulle ha feira. Little Hefted, Warren G. Damen og få som DPG. Hensynsløse Easy fra LBC til CPT. Har ikke tid til noe battle rap. Jeg bare chiller til litt funk for Battle Cat.